Ja, takk, president. Jeg må si at jeg kan jo i ett og alt tror jeg slutte meg til innlegget fra representanten Rotevatn, som jo har lest innstillingen grundig og forstått hva innstillingen og flertallsinnstillingen faktisk innebærer. Det er riktig at etter at proposisjonen ble lagt frem, så kom det flere henvendelser også til undertegnede og til komiteen om usikkerhet om hvordan skal nå dette være å forstå, at man bruker det samme begrepet, men så skriver man at man ikke kan bruke nøyaktig samme fortolkning, og så videre. Og vi synes for så vidt ikke loven var, og proposisjonen var veldig uklar på det, men siden flere spurte om det, så sa vi, da skriver vi det inn i innstillingen. Og så er det slik, som Rotevatn har sagt, at vi understreker, og her ser det ut som SV, i hvert fall i min innstilling, står inne på, at henvisningen til statens seierpreg ikke skal innebære en videre adgang til midlertidig ansettelse eller oppsigelse av staten inn i arbeidslivet for øvrig. Og videre at statens sterke stilling ikke kan brukes som et generelt argument mot midlertidig ansettelse og oppsigelse, men må vurderes konkret i lys av lovens vilkår. Dette kunne ha utmerket godt ha vært komitemerknader fra en samlet komité, som sånn sett har sendt et klart og tydelig signal ut til organisasjonene og til alle ansatte i staten om hvordan dette skulle være å forstå. I stedet for så fortsetter noen representanter fra denne talerstolen å så tvil om hvordan dette skal være å forstå. Nei, det er det ikke. Vi har presisert det. Det kunne ha vært enstemmig i komitemerknader. Og jeg må si, jeg er litt overrasket over hvorfor man ikke velger å gå inn på denne type klare presiseringer som ville ha bidratt til oppklart antagelig avfeid en del av den, etter mitt skjønn, litt underlig debatt. Så kunne vi fått klarlagt en gang for alle hvordan forslagene om innstramming til midlertidig ansettelse i staten skulle være å forstå, for dette er et innstrammende forslag som vil bidra til reduksjon i midlertidighet. I tillegg, president, så er det altså da slik at for å ytterligere gjøre dette klart, så fremmer forslaget, flertallet et forslag også, som ber regjeringen om å evaluere effektene av forslaget, drøfte med hovedsammenslutningen og komme tilbake til Stortinget. Også det kunne man ha fått til et samarbeid om, kunne ha fått til en felles komité som kunne ha stilt seg bak det også, men heller ikke det var det interesse for å slutte seg til og gå med på. Det virker, president, som at det har vært en stor interesse for å i grunn ta avstand fra hele lovforslaget, fordi man av en eller annen grunn er veldig opptatt av å kunne stemme imot det hele, men da stemmer man altså også mot de innstrammingene som vi vedtar i dag.